heter da Kevin Alexander Johannessen Doré. Jeg er 19 år gammel, har bursdag 8. mars. Jeg kommer fra Bergen, og jeg spiller for Fredrikstad. Nei, det var vel en ting vi snakket om i garderoben, og så var det to sånne gutter som begynte å være litt overpå og sa at de kom til å knuse meg og ditt og da. Da tenkte jeg at det ville jeg se. Mine styrker, jeg er veldig snill. Jeg er omtenksom. Og ja, jeg er litt brun i huden. Det liker jo jenter. Ja, dette gjør jeg for å skape et nytt eventyr i mitt liv. Sant? For å bli kjent med nye folk. Du vet jo aldri hva det kan utvikle seg til. Så jeg er veldig klar for dette. Du må vel være litt lignende Megan Fox. Sherry Cole. Ja, altså, hvis du tenker på sånne personlige kvaliteter, så er jo det, altså selvfølgelig, det er jo viktig at de behandler folk med respekt og er snill og grei og, ja. En romantisk aften, det er vel, jeg tenker først må du ut på en restaurant kanskje, spise litt middag, og så hjem til hun eller deg, sitte på en film, være litt kaldt inn på rommet, du har dyn over deg og holder rundt henne og se på en fin film. Ja, nei, et bilde hadde jo vært fint. Bare å få se hvordan de ser ut da, på en måte. Jo, selvfølgelig. De må jo sende og skrive noe personlig om seg selv, og hvor gammel de er, og ja, litt sånn hva de liker å gjøre.